Han tok artium i 1946 og ble cand.theol. Allerede i 1949. Han tok den teologiske doktorgrad i 1955 på en avhandling om Søren Kierkegaards kristendomssyn. Etter en kort periode som hjelpeprest i Oslo ble han i 1954 lektor ved Oslo offentlige lærerskole. Lønning ble innvalgt på Stortinget fra Oslo ved stortingsvalget 1957. Nominasjonen på Høyres liste kom overraskende, siden han aldri tidligere hadde engasjert seg partipolitisk. Det viste seg imidlertid raskt at Høyre i Lønning fikk en representant som kombinerte glitrende formuleringsevne og stringent argumentasjon med stor faglig og saklig tyngde. I 1959 ble Per Lønning også doktor philos, nå på en avhandling om Blaise Pascal. Gjennom sine 8 år på Stortinget satt Per Lønning hele tiden i kirke- og undervisningskomiteen, som ved siden av utdannelse og kirkespørsmål også hadde ansvaret for NRK og kulturpolitikken, inkludert språksaken. Dette var områder som passet Lønning både faglig og yrkesmessig. Han markerte seg raskt som en av Høyres fremste talsmenn på fagfeltene, nettopp i en tid da skole og kultur ble politisk viktigere enn tidligere. Lønning engasjerte seg også i en rekke andre saker, som for eksempel abortspørsmålet og utenrikspolitikken. I en periode var han medlem av Stortingets delegasjon til NATOs parlamentarikerforsamling. Per Lønning ble utnevnt til domprost i Bergen i 1964 og gikk ut av Stortinget neste høst. Han ble i 1969 utnevnt til biskop i Borg, et embede han i 1975 forlot i protest mot Stortingets vedtak om selvbestemt abort. I de neste årene hadde han en rekke oppdrag innenfor teologisk forskning og undervisning, blant annet som dosent ved Universitetet i Oslo og som professor i Strasbourg. I 1987 ble Per Lønning biskop i Bjørgvin og satt i dette embedet til han gikk av med pensjon i 1994. Per Lønning var gjennom alle år en uhyre aktiv deltaker i norsk samfunnsdebatt. Han var en skarpskodd og dyktig debattant, med en helt usedvanlig intellektuell tyngde kombinert med sterke prinsipielt begrunnede holdninger. Han var også svært produktiv både som forfatter og salmedikter. Vi minnes Per Lønning for hans virke i Stortinget og lyser fred over hans minne. Det foreligger en rekke permisjonssøknader. Fra representantene Per Christian Bjørne. Nei, Per. Unnskyld. Christian Tynning Bjørne. Mazyar Keshvari, Eirik Milde, Geir Sigbjørn Toskedal, Kristin Vinje og Rigmor Aasrud om permisjon i tiden fra med 16. oktober til med 11. november, alle for å delta i De forente nasjoners 71. ordinære generalforsamling, andre del i New York. Fra representanten Arild Grande om foreldrepermisjon i tiden fra med 17. oktober til med 6. november. Fra representanten Lene Vågslid om foreldrepermisjon i tiden fra med 7. november til med 4. desember. Disse søknader foreslås behandlet straks og innvilget, og det anses vedtatt. Følgende vararepresentanter foreslås innkalt for å møte i permisjonstiden slik. For Oppland fylke, Kjersti Stenseng, 18.10-10.11. For Oslo, Frode Helgerud, 18.10-10.11. Og Peter N. Myhre, 18.10-10.11. For Rogaland fylke, Marie Jones Brekke, 18.10-10.11. Fra Telemark fylke, Lise Vik, fra 18. til 27. i 10.
og 8.11. til 2.12. og Svein Tore Løksli 8.–10.11. For Nord-Trøndelag fylke Jorid Holstad Nordmeland fra 17.–27.10. og fra Østfold fylke Tone Damslett 18.–10.11. Og det anses også vedtatt. Representanten Line Henriette Hjemdal vil fremsette et representantforslag. Line Henriette Hjemdal. President, på vegne av stortingsrepresentantene Rigmor Andersen Eide og Geir Sigbjørn Toskedal og meg selv har jeg den ære å fremme et representantforslag om tiltak for å redusere matsvinn. Takk. Representanten Janne Sjelmo Nordås vil fremsette et representantforslag. Janne Sjelmo Nordås. President, på vegne av stortingsrepresentantene Heidi Greni, Anne Tingelstad Wøie, Jenny Klinge og meg selv, så setter jeg frem et forslag om utsett slukking av FM-nettet. Takk, og forslagene vil bli behandlet på reglementsmessig måte. Til behandling foreligger de saker som er oppført under dagsorden punkt 7. Sak 1, innstilling fra kommunal- og forvaltningskomiteen om endringer i bostøttelova. Bostøtte til enkeltpersoner i bukollektiv. Innstilling nummer 20L-2016-2017, jf. Proposisjon 137L-2015-2016. Er det ikke noe debattopplegg? Nei. Første taler er sakens ordfører, Mudassar Kapur. Takk for det, ordfører. Jeg vil aller først starte med å takke president. Unnskyld. Det er jeg som er ordfører for saken. President. Jeg vil først takke komiteen for godt samarbeid i denne saken. Det er en enstemmig komité som legger frem denne saken. Vil også vise til at forslaget fra regjeringen var også varslet i integreringsmeldingen, men følger også opp Stortingets anmodningsvedtak nummer 800. For å si litt om forslaget, altså i henhold til dagens regler, er jo personer som bor i bokollektiv, private bokollektiv, utelukket fra bostøtteordningen, og selv om de ellers fyller vilkårene for støtte. Lovforslaget innebærer at personer som bor i bokollektiv som er godkjent av kommunen, også kan få bostøtte. Derfor blir bostøtten mer fleksibel med dette lovforslaget. Det legger også til rette for at flere flyktninger og andre vanskeligstilte kan få tilbud om et godt hjem til en rimelig pris. Forslaget legger også til rette for bedre integrering og at flere kan bli selvhjulpne. Komiteen var enig at denne saken skulle behandles raskt, og jeg er glad for at vi kort tid etter at vi fikk saken nå kan legge den frem endelig her i Stortinget. Og jeg vil igjen avslutte der jeg begynte med å takke komiteen for godt samarbeid, og har egentlig ikke noe ytterligere å tilføre saken akkurat nå, president. Ingen flere har bedt om ordet, og dermed er debatten i sak 1 over. Vi har ingen flere saker, og det ringes til votering. Thank you.
Ja, nå jeg litt usikker. Du også? Stortinget klar til å gå til votering. Sak 1. Innstilling fra kommunal- og forvaltningskomiteen om endringer
om endringer i bostøttelova, bostøtte til enkeltpersoner i bukollektiv. Innstillingen refereres. Vedtak til lov om endringer i bostøttelova, bostøtte til enkeltpersoner i bukollektiv. Romertallene 1 og 2 er opptatt. De som stemmer imot, bes reise seg. Ingen har reist seg, og den er da enstemmig vedtatt. Det voteres over lovens overskrift og loven i sin helhet. De som stemmer imot, bes reise seg. Ingen har reist seg, og det er enstemmig vedtatt. Lovvedtaket vil bli satt opp til andregangsbehandling i et senere møte i Stortinget. Sak 2. Sak 2 er referat. Referatet er omdelt på representantenes plasser og publisert på salappen. Presidenten refererer bare sakens nummer og forslag til vedtak. Sakene 12 og 13 foreslås sendt kirke-, utdannings- og forskningskomiteen, og det anses vedtatt. Dermed dagens møtekart ferdigbehandlet. Forlanger noen ordet før møtet heves, og synes ikke om møtet er hevet.